sammen, nå er det virkelig på tide at jeg begynner med disse resultatvideoene igjen, fordi det er veldig mange av dere som har etterlyst dem, og ser på dem som nyttige, og det skjønner jeg, fordi jeg synes de er nyttige, jeg også. Som dere ser, er jeg ganske sminkløs. Øynene mine er sminket, ansiktet mitt er helt bart, og den foundationen jeg skal vise dere i dag er Makeup Forever Matte Velvet Plus, og den her vet jeg, det er så mange guruer på YouTube som snakker om den, så jeg vet den er kjent, og la de da. Jeg har eid den her hvertfall et år, men jeg har ikke skrevet om den fordi jeg kjøpte den når det var vinter, prøvde den, og så bare blæ. Tingen med denne her er at jeg bruker den innimellom, spesielt nå som det er sommer hvor det er sinnssykt varmt ute, fordi den er veldig uttørkende. Har du tørr hud, ikke gidd å prøve den engang, fordi den tørker veldig, veldig ut, og jeg som har fuktfattig hud, merker at jeg får veldig lett sånne tørre flak hvis jeg bruker den her over lengre tid. Til tross for det, så er den utrolig bra når det gjelder å dekke. Den dekker stort sett alt, og i de videoene jeg har laget tidligere, så er det ofte denne her jeg bruker, fordi den bare er smoing, og så ser det ut som jeg har perfekt hud, noe jeg ikke har i det hele tatt. Hey guys, can we not play right now? Kind of annoying. Thank you. Dessverre så gir denne meg urenheter hvis jeg bruker den over lengre tid. Jeg vet ikke om det har noe med ingrediens-sammensetningen å gjøre, eller om det er det faktum at huden min tørker ut så mye at den begynner å kompensere og dermed skaper urenheter. Jeg vet ikke. Men dessverre så kan jeg ikke bruke denne over lengre tid. Men jeg bruker den som sagt innimellom, fordi dekkevnen er fantastisk. Jeg vet at veldig mange sverger til denne Makeup Forever HD et eller annet. Jeg har eid den før, men jeg har kastet den fordi jeg ikke var så veldig glad i den, så jeg får ikke vise dere den. Men den sier alle at det er super på dekkevne. Jeg synes faktisk denne er bedre. Nok snakking, la meg vise dere hvordan den dekker. Dette er et perfekt tidspunkt, og... Guys? Shhh. Dette er et perfekt tidspunkt for meg å vise dere hvordan den dekker, fordi huden min, nå var jo bryllupet for to uker siden, så jeg kan ikke skille på det lenger. Men det har vært veldig, veldig mye stress. Jeg er syk, derfor jeg ser ut som jeg er døende. Og derfor så er det en veldig god tidspunkt å teste denne på. Så jeg zoomer dere inn, og så påfører jeg den. Sånn, nå er vi veldig intime her. Det er bra. Denne foundation har jeg i nummer... Hva har jeg den i nummer? Hva jeg har den i vet jeg ikke, fordi det står ikke på flasken. Hvorfor står det på flasken? Samme det. Jeg skriver det her, så kan dere få det med dere, fordi dere som er interessert i det. Uansett, denne må ristes for bruk. Gjør alltid det. Og bare for å poengtere at mine arr blir veldig sakte borte. Dette arret som jeg har mellom øynbrynene, det fikk jeg... Det var en kvise jeg hadde der to uker før bryllupet. Bryllupet var den 4. august. Det er der enda, så sent hele huden min. Æsj. Trolig irriterende. Jeg kommer bare til å påføre denne her med fingrene, rett og slett fordi det er det jeg synes fungerer best. Hvis du vil ha super dekkevne med noen foundation som egentlig ikke er så god på dekkevne, så bruk en kost. Poenget med denne er at den er såpass tørr og trå. Når noe er trått, gir det mening? Ja, kanskje. Den er såpass... Det i konsistensen, at hvis jeg ikke bruker fingrene, og på en måte bruker varmen fra fingrene mine til å varme den opp, så vil den legge seg kakete på. Hvis jeg har for eksempel et tørt område akkurat her, hvis jeg bruker kos, så vil du se det mye lettere enn hvis du påfører den med fingrene. Og fordi den gir så god dekkevne i seg selv, så gidder jeg ikke å bruke kos. Det jeg gjør, er at jeg tar tuben, og så klemmer jeg den litt ut, og så bare påfører jeg det sånn helt sånn random her og der. Av en lang grunn, så gjør jeg alltid det her med langefingeren. Du trenger selvfølgelig ikke å bruke langefingeren, men det er det jeg gjør alltid. Har du veldig tørr hud, nå vil jeg ikke anbefale at du bruker den her, uansett om du har tørr hud eller ikke, men har du det, så ikke gjør det jeg gjør nå, ved å legge det sånn, fordi da vil det, det vil på en måte klinge seg til huden, og så vil du ha sånne flekker, fordi den er litt vanskelig å blende hvis du ikke gjør det fort, men fordi det nå er sommer her, og huden min bare, hei, jeg liker å være fet, så gjør det ikke noe at jeg gjør det nå, akkurat nå. Sånn, nå håper jeg at... Unnskyld at jeg ser ned, men jeg har et speil. Nå håper jeg at det på en måte går et greit bilde av at den bare spjoing, og så ser det ut som jeg har fantastisk hud. Yay! Det er to problemer, eller ting du bør tenke på hvis du skal kjøpe den foundationen her. Nummer 1. Hvis det regner, eller hvis du gråter ofte,
så vær obs på at den lager sånne renner, fordi den er såpass holdbar. Den holder gjennom absolutt alt, altså hvis du går ut og jogger en hel dag og alt dette her, så jogger en hel dag, hvem gjør det? Ingen. Men poenget mitt var i hvert fall at hvis du skal på skolen eller på jobb eller noe sånt, så holder den. Den gjør deg ikke blank fordi den skal matte ned, stort pluss. Men som sagt, hvis du begynner å grine eller hvis det regner, så får du sånne renner nedover i ansiktet. Veldig pent. Nummer to, hvis du ikke har eksakt riktig farge, hvis du går litt for blekt, for det har jeg gjort, så dette vet jeg litt om, så vil den gi et veldig maskeaktig utseende. Det gjør de fleste flytende foundation som har veldig god dekkende. Det er derfor jeg foretrekker mineral foundation. Fordi den gir ikke dette maske helt flatt ansikt. Så når jeg bruker den her, så må jeg alltid bruke solpudder. Jeg må alltid bruke litt for å på en måte forme ansiktet mitt, for hvis ikke så ser jeg egentlig bare ut som jeg er helt flatt. Jeg vet ikke om det her er et helt lost prosjekt, men jeg skal prøve. Nå tar jeg en skyggeleggingskost og et solpudder. Dette er bare et random solpudder fra Everyday Mineral, som jeg sikkert ikke anbefaler, men som jeg har. Bare sånn for å legge solpudder veldig kjapt, sånn at dere kanskje kan se en forskjell. Jeg vet ikke om du vil synes på kamera, men vi prøver. Sånn. Jeg vet ikke, det synes veldig godt der, men igjen, jeg vet ikke hvor godt dette synes på kamera. Forhåpentligvis så klarte dere å si at jeg nå faktisk har struktur i ansiktet, og at jeg ikke bare er helt flat. Uansett, dette er faktisk en av de favorittfoundationene, de flytende favorittfoundationene jeg har. Det er litt sånn elsk-hat-forhold, fordi jeg kan ikke bruke den over lengre tid, fordi huden min bare, jeg er for tørr, og så får jeg urenheter. Så det er litt sånn, yeah. Men til dager hvor jeg vil dekke alt, til dager hvor huden min ser helt jævlig, så er det denne jeg går for. Så håper jeg dere ga et greit bilde av den. Så håper jeg dere kjære lyser med meg i dag, sånn at vi kan samarbeide og få til noe bra sammen. Og så snakkes vi snart igjen. Ha det bra!